Hvordan holder vi dette ved like? For jeg ekstremt opptatt av å holde orden og ryddig. Ja. Du jo en sånn fyr som klær på en måte støvkosten litt og... Nei, men jeg, vet du, jeg skjems ikke over det hele tatt. Jeg synes at vedlikehold veldig bra. Det viktig å ha det. Hvordan skal vi vedlikeholde dette her? Det helt riktig. Vedlikehold viktig. Ja. Det som fint med den her, at hvis du går over med en støvklut på fronten en gang i ny og ned, så det ikke noe mer å gjøre. Det vedlikeholdsfritt. Du tørker støv av toppen på den her, sånn som du tørker støv av vindueskarmen din. Men kan jeg spørre da likevel, fordi at vedlikehold jo med en greie med at hvis ikke du holder det i orden, så det ofte at det blir forringet. Ja. Med andre ord, at ting blir dårligere underveis etter året som går. Dette et produkt som man egentlig bare tenker å ta støvet på toppen, og så 1, 2, 3, så holder den seg selv uansett? Du henger det på plass, og så henger det deg. Og så gjør du ingenting. Det jo derfor det altså, dette her en mye mer avansert teknologi enn en vanlig gjennomstrømningsom, som veldig enkel og veldig enkelt å sette sammen. Okay. Så derfor så koster disse produktene noe mer enn en vanlig gjennomstrømningsom. Men vi estimerer en levetid i snitt på disse produktene på mellom 25 og 30 år. De mister kanskje noen få prosent effektivitet i løpet av alle disse 25-30 årene. Men utover det så det ingenting som skal gjøres. Du trenger ikke noen årlig service, du trenger ikke å bytte noen filter, noen ting. Det deilig. Så, ja, ikke sant? Altså, det. Du har hengt det på plass, og så henger det der, og så det ferdig. Så enkelt. Så enkelt.